utelagt I siste sesong som med her. Kajsa McCrain har startnummer 1, Virer, som jeg nevnte, startnummer 2. Så det Jurlova som ble verdensmester på 15 kilometer, som har startnummer 3. Og vi har våre egne Fanny Vellestrand Horn, Synnøve Solemdal og Marte Olsbu med. Og så har vi også med Caroline Knotten, startnummer 11. Kajsa McCrain nærmest her, gikk jo fort opp lysebåten I går, nest beste tid da. Klarte ikke å henge på Heidi Weng til slutt da, men var med lenge. Ellers det slik at de seks første som vi ser med startnummer 1-6 da, de har såkalt green card. Det vil si at de fikk fri plass til denne finalen. De andre har jo gått gjennom en kvalifisering før I kveld. Ja, de har gått kvalifisering, de som vel fikk dette green card også. Nå det alvor, og så skiller jo ikke løypa så veldig mye. Det sånn at den ganske så flat, så McCrain har ikke den fordelen som hun hadde opp lysebåten kapasitetsmessig I denne løypa. Og da betyr skytingen en del, så da kan det være lurt å snakke med doktor Lunde om forholdene, for vi gjør det med en gang. Ja, forholdene her ypperlige. Det akkurat nå helt vindstille, topp skyteforhold, så... Ok, jeg sa en 18-19 trepp for å henge med her. Det jo litt tøtt på løpet her nå. Første tøffe gjennomkjøringen etter en solid sommertrening. Så det litt ekstra spenning for de som løper det her nå. Ja, for det stor forskjell på treninga, Ola. Det jo mye mengdetrening på sommeren og mye mellomhard trening. Og ikke så vant til å kjøre så tøft, høyt intensitet kombinasjonsøkter som her. Nei, vi jo litt spente på de norske jentene. Det var en ganske skuffende sesong sett under ett for det norske laget. Og nå har vi Fanny Vellestrand Horn, Synnøve Solemdal og Marte Olsbu fra elitlaget I dette feltet. Hvor står de? Det går rykter om at de trener godt og har gjort sine saker bra. Det har blitt gjort litt endringer I opplegget. Steinar Mundal kommet inn som langrennstrener. Vi får kanskje ikke se så mye resultat av det akkurat I dag, Torgeir. Nei, de har vel prøvd å periodisere. De har tre ulike typer uker. De har midsuke, en stor mengdeuke og så en litt lettere uke. Men de har kjørt litt egne dager hvor de kjører kun styrketrening, hurtighet og skyting. Da. Så de kutter ut mengdetrening enkelte dager og går effekt av det. Det vil si at de kjører styrkeøkt på morgenen og så kjører hurtighet inn til skyting på andre økter. Og så har de andre dager med rene mengdedager, og da det mange timer det snakker om. Ja, hva tror du Mundal kan tilføre dette laget? Ja, jeg tror de trenger å øke, skal vi si, den generelle utholdenhetskapasiteten og få inn stor mengde på sommeren. Det kan være et smart trekk. Ja, her Kajsa McCrain, en jente med stor kapasitet på vei mot skyting først. Har Dorothea Virer like bak seg. Virer, hun viste fantastisk skyting, og hun vant superfinalen mot Kristoffer Langøyen Skjelvik. Litt tidligere I kveld. Det jo samlet felt inn her, så det litt som du snakker om, Andreas. Det skiller ikke all verden I denne flate løypa. Veronika Novakovska-Semniak fra Polen på tredjeplass. Også det en VM-profil fra Kontiolahti. Nå skal vi se hvem som kommer best I gang, Ola. Hvem det du har bestemt deg for å følge her? Det godt ta Sylve Stolheimdal I dag. Det litt ferdig norsk litt først her. Ja, skive 6. Vi ser hvem som kommer best I gang. Det ikke McCrain, for hun har bommet en gang. Solemdal har bommet en gang også. Ja, bommet høyre første her. To bom på Olsbu. Tre bom på Marte Olsbu. Det ikke bra, men Fanny Vellestrand Horn skyter fullt og bra med. Meget bra skytting av Fanny. Forfølger han Novakovska-Semniak og unge franske Justine Bressa. Bressa som imponerte opp lysebåten I går, og hun tror jeg kan få et skikkelig gjennombrud til vinteren. Ja, det bedre seg veldig skyttemessig. Vi så på kvalikløpet her I dag. Det var en helt annen drill på standplass, og raskere og god skytting. Hadde vel et mini-gjennombrud siste sesong da, Ola, men det store gjennombruddet, det kan komme nå til vinteren. Ja, jeg veldig spent på henne I år. Men hva var det som skjedde med McCrain her egentlig? I trøbbel allerede etter den første skyttingen? Ja. Ja, hun skjøt altså... Grove bånd, høyre og ned høyre her. Gjort halvt I problemet, slutt ikke våpen I dag, så måtte få ladingen av veldig tungt ladegrep, så var veldig spent for løpet I dag. Det bra du tar tak I de vesentlige tingene, Torgeir, når vi skiskyttenærmene snakker oss bort om helt andre ting. Her ser vi at det et stavbytte for Solemdal. Vet ikke om hun får den staven ja, med en gang. Ja, det skal være bra med en stav her. Der kommer den stavpost, og der kommer staven til Solemdal. Får vi håpe at den passer som noenlunde. Det ble gående 30-40 meter der med en stav, men tappte kanskje ikke mer enn et par, tre sekunder på det. Veronika Novakovska-Semniak setter seg I hockey ned her, og ganske alene I tet. Har noen sekunder da.
ned til Bressa, som vi nevnte, og hun går med bra kapasitet, Justine ja. Bressa. Det var ganske stor forskjell på disse to I går, da. Denne unge jenta Bressa hadde jo 8 beste tid I lysebåten, var 3,5 minutter bak vinner, mens Fanny var nummer 13, over, litt over 4 minutter bak. Men I denne flate løypa her, så kommer både kapasiteten og teknikken til Fanny mer til sin rett. Gjør det. Skal Senjak på vei inn mot andre skyting. Har trent bra I år, så har jeg pratet litt med her I dag tidlig. Godt for det med sommertreningen. Trent vanlig trening ut til postlaget kjører trening. Ganske hardt I løpet av sommer. Klassisk fellestartprogram her da, med ligg, stå, stå. Hadde 2,3 sekunders luke ut fra første skytingen. Har en knapp ledelse inn til den andre liggende skytingen. Ja, der kommer Bressa og Fanny Vellestrandhorn og Solemdal. Har klart seg bra til tross for litt stavtrøbbel underveis. To norske jenter bra med her. Og det fortsatt fine forhold. Fanny står midt I. Og midt I på Fanny. Og Solendal bommer. Midt I, Fanny. Tre nede på Bressa. Låg treff. Ja. Åh, perfekt serie! Fullt hus på Bressa, på Solemdal og på Jurlova som kom inn og skjøtt en veldig rask serie. Verdensmesteren på 15 kilometer. Og her det høyt nivå på de beste. Jeg synes det ser veldig lovende ut det Fanny Vellestrand Horn gjør så langt på samplass, Ola. Ja, med eget flott serie. Var en kjempegod serie her. Og Frankrike kan glede seg til vinteren fortsatt for Bressa. Hun viser stadig god skyting og henger med også tempomessig nå. Med de aller beste skjønt Jurlova-serie, den var fantastisk rask. Ja, jeg jo antagelig den beste skytteren på å lage god treff. Og godt over 90, så var ikke rart å bli verdensmester I vinter. Og var din favoritt I hurtigskytingen I dag? Det gikk ikke så bra. Nei, det var ikke helt oppe der, men det var jo vel ikke så overrasket at vi heller vann. Vi ser at det 22,1 sekund nå ned til Synnøve Solemdal, som fortsatt holder seg bra inne I kampen der. Men Virer, som Ola nevnte, også med der da. Verre for Kajsa Mekkarai nede på 10. Og 39,6 sekunder bak nå. Ja, det for mye i denne ganske lette løypa, og stående skyting ikke hennes spesialitet. Det jo en ideell utgangsposisjon for Fanny Vellestrandhorn da. Kom ut I ryggen her på den lovende franske jenta. Kan hvile seg litt grann over kulene her. Ja, det all grunn til å frykte den russiske jenta. Jurlova, som på tredjeplass her, og som en meget bra skytter. Ja, bra skytte, men kanskje ikke den aller beste I sporet Jurlova heller, Ola? Nei, jeg vet ikke det. Jeg har ikke vært I nærheten. Hun hadde en veldig god dag, og da vant 15 kilometer I VM. På et veldig sent startnummer da. Under litt bedre forhold antageligvis. Det var Koska Semniak. Måtte I strafferunden da, og falt ned til fjerdeplass. Var 8 sekunder bak, og holder vel omtrent den avstanden nå, slik det ser ut. Vi så jo Dorothea Wierer gjorde en veldig bra skyteduell før på ettermiddagen her. Hva som gjør at hun nå kommer så dårlig I gang her? Hva hun gjør annerledes her enn før I dag, Ola? Nei, det jo nesten litt som den fysiske belastningen nå, da. Og har ikke kjørt så mye hard kombinasjon, så har trent mest sånn rolig basisflyting, og har vel feire bryllup og bryllupsreise, så jeg sikkert ikke så godt forberedt. Det flere som skal feire bryllup I skiskytteverden denne sommeren, og Fanny Vellestrandhorn konkurrerer denne helgen for siste gang under det navnet. Til vinteren så skal hun hete Fanny Horn Birkeland, for hun gifter seg neste lørdag med Lars Helge Birkeland. Da vi får tredje skyting. Fanny har to fulle hus så langt. Fanny kjappest opp I stilling her. Og bommer hårfint ned høyre, Fanny. Høyt treff. Og bommer Jurlova også. Midt I på Fanny. Midt I på Fanny. Ja, da du med og treffer. Ja, flott serie. Og likt ut med Jurlova. Bressa følger begge med alle tre da, med en bom. Og Novakovska bommer en gang. Solendal kan komme nærmere nå. To bom på Novakovska Semniak. Virer vanligvis rask. Ja, bommer, og det gjør også Solendal.
handler om å gripe sjansen når man får den skiskytting. Og kan Mäkeräinen komme seg betydelig nærmere teten om hun skyter fullt. Men se på Crawford fra Canada, hun skyter fullt. Men her har vi tet-trioen, og den fortsatt den samme. Bressat 2,9. Klarer vel å tette den luka. Hun har gått veldig lett på ski så langt. På rulleski. Ja, og Mäkeräinen får en runde nå. Her har vi ingen sjans på topp for plassering her nå. Crawford avanserer da til en fjerdeplass, Wierer på 5-21,5 sekunder bak. Det blir nok for langt fram det med bare en skyting igjen. Ja, både Crawford og Wierer er jo helt avhengig av bom på de løpera, de tre løpera foran nå. Og kanskje mer enn en bom også. Ja, det spørs vel om ikke det, men den korte straffen som her, og så de samlet igjen disse tre. Og se på Bressat, Torgeir, du som langrennsekspert. Jeg synes det ser ut som hun bruker veldig lite krefter når hun går. Ja, du ser at du så glimrende skytter, men jeg veldig imponert over måten hun går på ski på. Det hun gjorde i Lysebotten i går, har så stor kapasitet når hun så ung. Det vitner om at Frankrike kan ha noe stort på gang her. Definitivt. Jørlova først. Anne Vellestrandhorn med og kjemper om seieren. Jo her i fjor da, Fanny Vellestrandhorn foran Kajsa Mäkeräinen og franske Marine Bollier. Fanny går jo kraftfullt og fint på flatene, både på enkeltlands og dobbeltlands, og når hun nå tillegg får holdt ryggen litt her og spart seg litt, så skal hun absolutt være i posisjon for å vinne nok en gang her i Sandnes. Det går ikke så veldig fort her nå. Og hvem det fordel for, tror du? Ja, det jeg usikker på, men... Ja, det blir spennende å se. Jorlov jo den som har den beste treffprosenten på stående her da. Ja, det jo en fordel for de som eventuelt kommer bak og som har noe å spappe med, men det fortsatt ganske langt fram for Crawford som vi ser. Det vel ikke mer enn en straffrunde nå, kanskje? Ja, det står trolig mellom disse tre. Det blir enten Russland, Frankrike eller Norge som kommer til å stikke av med seieren her. Er det lov å håpe at to eller tre av dem går ut likt og at Fanny tar spurten? Ja, ja da. Jeg tror Fanny har en god sjans hvis hun med de inn på, likt inn på oppløpet. Ja. Men stående skyting, det ingen spøk. Her Jurlova, Fanny Vellestrandhorn og Justine Bressat klare. Fanny kontrer venstre. Bressat skytter raskt. Og må treffe Fanny. Ja, da det Bressat fra Frankrike som vinner. Og Fanny får en runde da. Ja, hvis ikke de stormer igjennom den runden og Bressat. Nei, det blir vel for stor luke. Bressat har større kapasitet her. Meget imponerende av den franske jenta. Nå har vi en ny verdensstjerne på gang, og man gjør alt rett fram mot vinteren, for det høy kvalitet på det hun leverer, både i sporet og på startplass. Ja, bare 14. plass som best i verdenscupen, men hun har liksom ligget der. Vi har sett potensialet hennes. Fanny Vellestrandhorn har planer om å prøve å ta opp kampen, men det 13,6 sekunder. Ja. Det jo for mye. 13,9 for å være helt nøyaktig for Fanny sin del. Men har jo god sjanse på Jorilova her da. Føyker forbi Jorilova fort, men 13,9 sekunder, det høres i mesterlaget ut. Ja, det gjør det. Spar ganske bra på her, Bressat også. Han nettopp har fylt 19 år. Vi ser at klokka tikker litt for fort. Fanny rykker jo fra Jorilova her, men seieren den virker å være uoppnåelig. Den fransk. Jeg måske var veldig imponert over Bressat i dag. 3% på 73-73 i fjor, og nå det å gjøre noe det helt annet på skyttebanen. Og flyr bakkene veldig lett, det så vi går, men synes hun går ganske kompakt og fint på flaten her. Også bra stabilitet i gåingen av sin unge alder til tross. Ja, og bruker, som jeg var inne på, ser ikke ut som hun bruker så veldig mye krefter. Her jo veldig stabil, som du inne på, Torgeir, og hun har full kontroll på dette. Kikker seg bakover og kan begynne feiringen allerede her. Ja, her kommer jo Fanny da, men det et langt, langt oppløp. Det skal vel likevel gå bra. Jorlova har fortsatt en del meter opp til Fanny Vellestrandhorn, som jobber alt hun har. Det godt å se, Fanny. Her det kamp hele veien inn. Bressa startet feiringen vel tidlig, men det går fint for den franske jenta. Var med å vinne sølv i stafetten i VM i Kontiolahti. Bressa da fikk hun en straff runde. Det ser ut til at hun er i ferd med å luke bort feilene sine nå, og kommer til å bli en
stjerne på himmelen. Om ikke veldig lenge, kanskje allerede til vinteren. Jusin Bressa vinner i Sandnes foran Fanny Velle Strandhorn. Og Jekaterina Jurlova går inn til tredjeplass. Og så det spurtoppgjør om fjerdeplassen. Og den tar vel Crawford seg av. Foran Virer. Litt skuffende av de store stjernene da, Virer og Mekarein, som blir utklasset i denne fellestarten. Ja, inn til sjetteplass for Kajsa Mekarein da. Men denne franske jenta her har imponert mange eksperter disse to dagene så langt i Sandnes-området. Ja, oppsiktsvekkende godt resultat opp Lysebotn i går. Og følger opp med seier i dag på fellestarten. Kommer Solendal med nummer 6 da. I rygg på Veronica Novakovska-Senjak som var med i teten innledningsvis. Solendal nummer 9, Marte Olsbu nummer 10. Det blir litt for mange runder da på disse. Solendal 7 runder. Marte Olsbu 6 runder, Dunk Lee blir nummer 11 og Caroline Knotten sist i mål til en 12. plass etter 5 strafferunder. Ja, det var 19 treff som gjaldt. Du hadde rett, Ola. Bressa bare en bom i dag. Fanny Velle Strandhorn 2 bom og Jurlova 2 bom og det ble nummer 1, 2 og 3. Og da starter vi selvfølgelig med nummer 1. Vi må først si congratulations. Thank you very much. How does it feel to win here in Sandnes? Can you repeat the? I can't hear. How does it feel to win here today? I think I'm the most surprised person that ever. I am most better than you, and I really, it's amazing. The shooting is not my my favorite discipline, and it's a big surprise today. Yeah. Enjoy the feeling. Yeah, really. It was public is very amazing and very yeah, really nice. Og Fanny, hva sier du til deg? Det var jo så veldig lyst ut lenge dette her, og du var nære på slutten. Hvordan kjennes det å bli nummer to? Nei, det litt viktig å bli nummer to, ja. Men jeg gjorde et godt løp, og jeg måtte fylt på siste. Hun var rå der, og nei, jeg fornøyd med sånn det har vært nå. Det har vært to gode konkurranser i dag, og jeg får prøve inn i morgen da. Det gleder vi oss til. Ja, vi må prøve det. Det kan ikke gi bort alle seierne her, så vi må stille opp for Norge. Her ser vi det. Justine Bressa, Frankrike, vinner 5,4 sekunder foran Fanny Velle Strandhorn. Jekaterina Jurlova fra Russland nummer 3. Så det Crawford, Virer, Mekarein, Bollier, Veronica Novakovska-Semniak, Synnøve Solemdal, Marte